Ærede president, jeg viser til innstilling 380 S 2012-13, hvor, citat, et annet flertall, medlemmene fra Arbeiderpartiet, Høyre, Sosialistisk Venstreparti og Senterpartiet, mener det er viktig å sikre at barnehagene har god bemanning, og er glad for at regjeringen vil innføre et krav om grunnbemanning i barnehagen på en voksen per tre småbarnsplasser og en voksen per seks storbarnplasser innen 2020. Er det å redusere bevilgningen med 700 millioner kroner en oppfølging av ambisjonen om å øke pedagogtettheten i norske barnehager? Statsråd Røe Isaksen. President, vi har aldri brukt mer penger på kvalitet og innhold i barnehagen enn vi gjør i årets budsjett. Og barnehagelærerløftet, nettopp fordi at er i gang, nettopp fordi at kjernen, nøkkelen til høyere kvalitet i barnehagene, det er de ansatte som er der. Både barnehagelærerne, de som har fagbrev og de andre. Og hvis man bare tar en titt på hva regjeringen faktisk har gjort, hvis man tar et eksempel, arbeidsplassbasert barnehagelærerutdanning. I 2013, altså da i fjor, så var det 143 plasser. I år er det 343 plasser. Nå er jo ikke regning min aller, aller sterkeste side, men det skulle jo tilsi at det har vært mer enn en dobling på det, for eksempel. Og dette er jo statlige penger. 150 flere plasser til nasjonal lederutdanning for styrere. Dette er satsing på kvalitet. Økte bevilgninger fra 2013 til 2014 til å drive lagbygging og kompetanseutvikling i skolen. Det bygger kvalitet. Økte bevilgninger i statsbudsjettet som denne regjeringen har fra 2013 til 2014 for å for eksempel sikre at enda flere som har et fagbrev får en mulighet til å ta lærerutdanning. Alt det er et viktig bidrag til kvalitet. Så har jeg tidligere i denne salen opp til flere ganger svart på beregningene med kontantstøtte og barnehage og viser til tidligere svar som er grundig redegjort for i stortingssalen. Grønne. President, jeg er helt enig i at den viktigste faktoren for å øke kvaliteten er de ansatte i barnehagen. Og det har Stortinget slått fast gjentatte ganger. Så skjer det jo mye bra i forhold til kompetanseheving blant de ansatte, som ble igangsatt av den forrige regjeringen, og som den nye regjeringen følger opp, og som ble skissert i flere stortingsmeldinger i forrige periode av et ganske samlet storting. Sånn at det er ikke noe nytt som ligger der. Jeg skulle ønske at ambisjonen selvfølgelig var noe høyere, men det er bra at det meste følges opp i tråd med det som vi la opp til fra den rødgrønne regjeringens side. Men en ting er å satse på dem som allerede jobber i sektoren. Men vi har en utfordring i forhold til å få flere til å få lyst til å jobbe i denne sektoren. Og da er jo spørsmål som lønn, arbeidsvilkår, pensjonsvilkår helt essensielt for å få flere til å tiltrekkes det her. Og da var jo kravet fra Private Barnehagers Landsforbund for å få økt likebehandlingen mellom private og offentlige at dette må skje for at vi skal øke lønningene og pensjonsrettighetene. Hva gjør statsråden for å sikre det? Presidenten, for det første, ambisjonen vår er høyere. Det er jo merkelig at de rødgrønne partiene av og til sier at kvalitetsambisjonen i barnehagene er for lave når denne regjeringen har brukt mer penger enn den foregående regjeringen på det. Og vi har heller ikke planer om å slutte. Det er ikke sånn at kvalitetssatsingen i barnehagene er over med budsjettet i 2014. Vi har tenkt å sitte lenge, og kvalitet i barnehagene er en av de aller viktigste satsingsområdene til denne regjeringen. Så jeg er helt enig at det er viktig å motivere til å jobbe i barnehagen. Økt likebehandling av private og offentlige barnehager har jo vært tverrpolitisk enighet om. Kristin Halvorsen, tidligere kunnskapsminister, sa også at man skulle ha økt likebehandling mellom offentlige og private barnehager. Vi tok ett steg i den retningen. Med lønns- og arbeidsvilkår og pensjon, det er opp til partene å forhandle, og det er ryddigst også at det er sånn. Forrige regjeringens store grep var jo å ha en rekrutteringskampanje i barnehagen. Den har fått noe kritikk, men har også hatt mye godt for seg. Vi fortsatte den i år, men det er ikke gitt at det er den beste måten å fortsette på videre. Grande. Ja, det er jo helt riktig, som statsråden sier, at den forrige regjeringen satsa stort på kvalitet, og veksten i budsjettene for det som handlet om å jobbe direkte med kvalitet og kompetanseheving for de ansatte, var stor under den rødgrønne regjeringen. Og det er riktig at det er kanskje av et budsjett på kompetanseheving på 50 millioner, så er 10 av dem en økning fra denne regjeringen, mens 40 av dem var noe som den rødgrønne regjeringen la opp til. Så veksten i forhold til kroner man bruker på det her bremser jo veldig opp med den nye regjeringen. Og det skjer jo hele sektoren, og synet på sektoren er i ferd med å stoppe opp.
ambisjonene er ferdig med å stoppe opp. Der vi lovte flere plasser og sørget for det i budsjettene, så stopper det opp med den nye regjeringen. Der vi lovte en massiv satsing på at flere skulle få muligheten til å være i barnehage, så stopper det arbeidet opp med den nye regjeringen. Det mangler penger i barnehagen, og vi har sett tidligere også at det mangler penger på andre felt som Kunnskapsdepartementet råder over. Så hvor var Røe Isaksen da resten av regjeringen diskuterte budsjett? President, statsråden satt i rommet, jeg satt i rommet, sammen med alle de andre. Jeg mener at kommunebudsjettet også er forsvarlig, og det er vel, hvis jeg ikke husker feil, omtrent den samme veksten som har vært i gjennomsnitt de siste årene. Ambisjonene er veldig høye på barnehagefeltet, men det er vi har nok en annen innfallsvinkel enn de rødgrønne, for der de rødgrønne var ganske ensidig opptatt av kvantitet, så er vi også opptatt av kvalitet. Jeg mener at en av de største utfordringene i barnehagen er at det er for store kvalitetsforskjeller mellom barnehagene. Og da er nøkkelen de ansatte. Og da er min ambisjon er ikke bare å levere et budsjett i 2014. Min ambisjon og regjeringens ambisjon er å levere et budsjett i 2015 og 2016 og 2017 også. Og kvalitetsløft i barnehagen må vi ha som ambisjon da at skal fortsette. Så det er ikke noe mangel på ambisjoner. Vi har også startet å levere, og leverer mer enn det de rødgrønne gjorde på kvalitet i barnehagen.